Hei sånn, det torsdag kveld igjen, og vi klar med flere oster. Jeg har vært igjen I dag da. Men den har jo kommet et stykke. Det lokalmat det også, men den ikke så innmari kortreist, selv om det kan vi greie å dekke samme distansen innenfor Norge, tenker jeg. I dag, det ble jo et slags... En slags tilfeldighetenes grei det da. Jeg tenkte at må litt sånn sør og veldig sør til Middelhavet, få litt smak av sol og sommer, og det passer jo veldig flott på en dag der jeg har bøtta ned med en meter snø I Oslo. Kanskje ikke en hel meter, men det virker sånn. Så jeg har stort sett brukt dagen på å måke snø, måke fram bil og ordne og herje og liksom sånn, håper jo det at det gir seg snart. Så da tenkte jeg det at det var jo flott å ha en ost som smaker litt sol og sommer. Og da er det en som litt sånn uodde at jeg synes er veldig god. Det Brin d'amour. Altså, Brin d'amour betyr et snev av kjærleik, eller et pust av kjærlighet, eller et eller annet sånt. Den har også et navn som heter Fleur de Marquis, og altså skrubbblomster. Altså, Marquis denne her, eller ikke, kanskje ikke bare en, men disse her middelhavsbuskene som gror på litt sånn tørt halvørken land, og som sauene på Korsika da blant annet går og beiter på. Derav det navnet, så det heter vel skrubb, tror jeg, den planta, eller plantene, det vet jeg, men marquis på fransk. Men jeg forholder meg kanskje til det navnet jeg vant med å bruke, som Brin d'amour. Og det jo, når jeg sier at det litt sånn uodde at jeg synes det en allerede ost, så det jo fordi at den så inderlig dekket av urter. Skal vi se her, ja. Ikke se det her. Masse urter utenpå, og det altså rosmarin, fennikkelfrø, og så einebær. Og de ligger noen sånne einebær her, og jeg har jo, det var litt sånn fil som om det var, ser ikke det dere? Ja, det et lite einebær her. Sånn, det ganske god smak, jeg smakte på det I sted, det sånn fin smak. Litt annerledes enn norske einebær. Nei, Joakim, jeg gjør mer enn å spise ost. Jeg prater om ost hver torsdag klokken 8. Her må du være, vet du. Ta fri fra pølsemaker I Porsgrunn. Pølsemakeren I Porsgrunn og komme hit. Det må du altså. Så Sandre, hyggelig å se deg. Det må jeg si. Så lenge siden. For ta din tur. Jeg ikke så glad I litt sånn oster med litt sånn tilsetning og sånn trøffelbri og fiasafrene, trøffeler, liksom, synes det ikke det godt I det hele tatt. Jeg vil ha de reine smakene, jeg vil ha ostens reine smak. Men den her, den gir jo altså da et snev av litt sånn sommer, ved hjelp av disse urtene da. Skal vi flytte den litt på en sånn. Nå er det litt sånn gammelt eksemplar jeg fikk da, så jeg fikk litt rabatt, for det litt sånn, ja, dere ser jo ikke det når jeg holder foran. Det litt sånn gul sopp, vet du, det fint. Så det naturlig skorpe, også da dekket med urter da. Tørka urte, som da gir en fin smak til osten. Og av en eller annen grunn så jeg veldig fascinert av den osten her.
Så ja, så sauemelksost, lakon saue som då går och betar på uppe i fjällen på Korsika. Det är en gårdsost eller i alla fall en hantverksost. Den är av råmjölk, kan säkert också finnas pasteuriserad. Då vill jag hellre tro att det är fleur de maquis, för den är lite mer, när han heter det, så är det lite mer sån storskala produktion. Kremete i konsistensen, själv den här har börjat att fastna lite. Och kvitt då, själv det är sauemjölksost. Nej, själv om det är, säger jag, det är sauemjölksost. Så ja, väldigt, väldigt fascinerande ost, må jag säga. Alltså, lite sån tjock skorpe är det ju blitt på den här nu då. Fordi at den begynte å bli litt sånn mett av alder og år. Men det er jo en ost som kan modnes for 2 uker til 2-3 måneder, så der er jo en viss fleksibilitet i det da. Liksom sånn, ja. Nå har det begynt å bli såpass opp i året, så ikke skorper nok sånn særlig å spise, men den gir altså smak innover, og du får med det uansett hva du gjør, så får du med det litt smak av skorpen. Ja. Akkurat det der ytterste der var vel ikke noe sånn kjempehøyere. Ja, men straks du får bare liksom denne lille biten her av ost, som er ren ost, da har du den altså. Fantastisk fin. Og syrlig. Åh. Nydelig. Sånn. Men vi kan jo ta noe her som er litt mer sånn... litt mer sånn... sånn... ser dere det? Ja. Her er det en litt mer sånn ordentlig. Litt sånn... en smule sånn... Nei, jeg må ha med skorpe. Veldig fin og kremete ost. Så vanvittig flott syre i den. Litt sånn citrus. Og så er det jo litt sånn lakris fra fennikelfrøa. Den ene bæra kjenner ikke så mye til sånn sett. Om jeg kjenner rosmarin, ja. Gjør kanskje det? Ja, altså, det er jo en sånn totalitet i smaken av det her. Den er jo så flott. Har ikke smakt den, så må du løpe. Jeg fikk den siste de hadde. Men jeg var på Galopær, det er der jeg har kjøpt den. Det er sikkert andre som har den, for marsjeriet ville vært typisk at jeg hadde den. I hvert fall marsmanns kanskje her i Oslo, og resten av landet som jeg innrømmer at det vet jeg ikke. Men Galopin i mathallen får i hvert fall inn flere til helga. Men jeg trengte jo i dag, så det hjalp jo lite, så jeg fikk da en sånn gammel sak. Som er helt fantastisk, selv om det ytre har begynt å forfalle. Men det er jo sånn med den som også, ikke sant, det ytre forfaller litt. Men innvendig så er vi ungdommer hele gjengen. Og sånn er det med den osten her også. Ja, fin syre. Så har den litt frø som setter seg i halsen. Ja, det er så vanlig jo. Det her er en ost jeg kan bare sette meg ned og maule. Men jeg må ha litt. For å få den ned gjennom halsen. Jeg trenger ikke noe annet. Jeg har ikke noe annet i dag heller. Jeg har et glass vin. Jeg har et glass Lansens rødvin. Av alle ting så er den portugisisk. Jeg vet ikke hvor mye. Hvor mye korsikansk vin der er å få i Norge lenger, det var jo gamle dager. Men det er godt mulig at det finnes. Men jeg har en helt ordinær Lansens rødvin fra Duroland. Så, fin og fruktig. Den passer jo den osten veldig fint. Sånn, jeg synes det her er usigelig bra. Jeg har prøvd å søke litt på nett og finne ut litt om osten, men det er ikke mye
å finne ut ungen, altså jeg hadde en side her som sa, men det er jo ikke noe, det står ikke noe spesielt, så det er liksom bare, hvis ikke du har den, så må du få smakt den på et eller annet tidspunkt, og så det er en sånn flott opplevelse, for jeg har så fin syre. Det er så kremet i munnen, og spis skorper, for det gir en sånn, litt sånn sommerlig touch til det. Jeg gjør det. Ja, det her var godt, jeg sitter bare og spiser ost. Ja, liksom sånn, det er jo helt håpløst. Men det er jo greit. Ja. Så sånn sett hadde du rett. Jeg spiser ost. Ja. Jeg har aldri vært på Korsika. Det heter jo Ile de Beauté, den vakre øya. Så en dag så kommer jeg med dit også. Jeg har en del på med bucket list som skal besøkes, men enn så lenge så er ikke det så godt. Så vi får holde oss i ro her vi er. Så samme det. Ja, det er vel ikke så himla mye mer å si at, enn at hvis ikke du har smakt Brin Amour, så må du få tak inn og få smakt litt. Den osten er firkanta, den veger cirka et halvt kilo eller et pund, altså 450 gram, rundt omkring der. En hel ost, så det er jo ikke... Det er jo ikke uoverkommelig det heller da, men du trenger ikke det en halv eller en kvart, eller selger den vel ned i en kvart, tenker jeg. Så det er jo det fint, og så kan du kose deg med det. Sånn, ja. Kanskje sammen med noen andre ost da, men du trenger ikke. Går fint til en rødvin, går fint til spanske rødvinner, går fint til hvit albarinho. Faktisk, da er vi jo vest i Spania og nord i Portugal da. Så ja, da har du fått de tipsa. Så tenker vi si at det er det i dag, litt sånn kort sending. Skal ikke tvinne noe mer. Neste torsdag, da har jeg lyst til å smake... Hvis jeg får tak i det. Norsk mozzarella. Fra Osteverste i Lillesand. Arndal, Lillesand, ja. Og vinterysteri på Akerbrygge. Om det blir mozzarella, blir mora... Nei, mozzarella, tenker jeg. Kanskje litt god tomat hvis sånn finnes. Og litt olje, vi får se på det. Men det er i alle fall, og så vidt jeg vet, så er begge, i alle fall, jo, jeg tror begge de to er laget av råmelk, rett nok kumelk da, ikke, men det var dårlig med bøffelmelk her i landet, så, men det skal vi ta for oss neste torsdag. Tror ikke det skjer noe annet. Da er det den, ja, hva er det, 17 eller noe sånt, 18, der omkring. Så, men sånn blir det. Så, altså mozzarella, norsk mozzarella, neste torsdag. Til dess, folkens, ha det godt, ta vare på dere selv, hold avstand, vask hendene, bruk munnbind i det hele tatt. Hva enn som trengs, så kommer vi oss igjennom. Så sånn er det. Ha det så godt!